At et norsk lasteskip kolliderte med en bilferge utenfor kysten av Indonesia. Indonesiske myndigheter opplyser at de har reddet 207 mennesker opp av vannet. Det rederiet IM Skaugen som eier det norske lasteskipet, og finansdirektør i IM Skaugen, Bente Flø. Hva kan du fortelle nå om denne ulykken? Vi har da fått rapportert inn at et av våre skip som vi da opererer, har vært ute for en kollisjon ved sekstiden i dag morges. Hva vet du om hvem det er som har omkommet i den ulykken? Det vet vi for øyeblikk ingenting om. Vi undersøker nå fakta i saken og jobber tett med de lokale myndighetene for å få oversikt over situasjonen. Hva vet du om redningsarbeidet som pågår nå? Det foregår en redningsarbeid som... Så det er vel det eneste vi vet. Vi har vel ingen mer fakta enn det. Vet dere nå noe om årsaken til at disse to skipene gikk i hverandre? Det er for tidlig å uttale seg om. Takk skal du ha, finansdirektør i IM Skaugen, Bente Flø. 40% av foreldrene til de overlevende fra Utøya sliter med angst eller depresjon. Det kommer frem i en studie fra Nasjonalt kunnskapssenter for traumatisk stress, skriver Dagsavisen. Og i går fortalte vi at 70% av AUF-erne som berget livet på Utøya har de samme symptomene. Par der mannen tar minst halvparten av husarbeidet skiller seg oftere enn par der kvinner står for det meste av arbeidet hjemme. Det viser en forskningsrapport fra NOVA. Tallene er helt klare, sier forsker Thomas Hansen. Vi har undersøkt sammenhengen mellom arbeidsdeling og fremtidig sannsynlighet for samlivsbrudd, og der finner vi overraskende nok at det ikke er forbundet med lavere risiko det å dele husarbeidet mer likt. Det er snarere tvert imot. De forholdene som oftest har samlivsbrudd, det er de hvor man har delt likt eller mannen eventuelt har gjort mest hjemme. Ja, og grunnen til at det er slik er nok at de som deler husarbeidet likt har andre holdninger og krav til samlivet generelt, mener forskerne. De tror ikke at det er delingen av husarbeidet i seg selv som gjør at disse parene altså skiller seg oftere. Nei, det gjør ikke det. Vi regner med at hovedårsaken handler om verdi og holdninger, at folk er moderne eller utradisjonelle på flere måter, både når det gjelder hvordan man deler det hjemme, men også i forhold til hvordan man tenker rundt ekteskapet og viktigheten av å bevare det. Det sa forsker ved NOVA, Thomas Hansen. Det var NRK Dagsnytt. I studio Tone Nordahl. Du hører på NRK Alltid Nyheter. I studio Ulf Tannes Fjell. Det skal handle om sårbare barn først nå, for Barneombudet vil ha gratis barnehage til sårbare barn. Anne Lindbo mener gratis barnehageplass er bedre enn kontantstøtte, og mener ordningen fører til at de barna som trenger det mest, ikke går i barnehagen. For disse familiene i dag, disse sårbare barna, så er det kanskje faktisk ikke en reell valgfrihet i forhold til det å sende barn i barnehagen, fordi de mister kontantstøtte, og samtidig så må de betale for barnehageplassen. Og da er det egentlig ikke et reelt valg for disse fattige familiene. Og det kan føre til at disse barna fra disse sårbare familiene mister viktig barnehagetid og viktig for eksempel språkutvikling. Ja, hvilke barn er det du er mest bekymret for her? Jeg er bekymret for en stor gruppe sårbare barn, egentlig. Det dreier seg om minoritetsspråklige barn, barn fra fattige familier og barn fra familier med for eksempel psykisk sykdom og rus. Og hvilke konsekvenser mener du at det kan få at det du kaller sårbare barn ikke går i barnehagen? Vi vet at disse barna har ofte en dårlig språkutvikling i forhold til såkalt normale barn. Da. Og disse tidlige barneårene er ekstremt viktige for å legge godt grunnlag for språkutvikling. Også annen type førlæring før du begynner på skole er det veldig viktig at disse barna får med seg. I tillegg så risikerer vi å miste dem rett og slett. At de, hvis de ikke er i barnehage, så er det heller ingen garanti for at de er integrert andre steder i samfunnet. Og da risikerer vi at vi ikke fanger opp barn som ikke har det godt, som for eksempel er utsatt for vold eller omsorgssvikt. Og hvilke konsekvenser kan det få? Det er klart at det kan få ekstremt alvorlige konsekvenser for disse barna. Og hvis vi ikke fanger dem opp før de har begynt på, eller begynner på barneskolen, så er dette veldig alvorlig for de barna det gjelder. Og intervjuer her var Tor Albert Frøsland. Øyvind Håbrekke, familiepolitisk talsperson i Kristelig Folkeparti. Deler du Barneombudets bekymring for sårbare barn som ikke går i barnehage?
Jeg deler barneombudets bekymring for sårbare barn, og vi har veldig mye igjen å gjøre for å fange opp og gi sårbare unger i Norge et godt tilbud. Men der barneombudet bommer totalt, det er jo når hun da går inn og problematiserer at unger helt ned i ettårsalderen ikke går i barnehage, men er hjemme med pappa eller mamma og angriper kontantstøtten som et virkemiddel som da svekker deres sårbare ungenes situasjon. Det er udokumentert synsing fra barneombudets side, og hvis jeg er opptatt av sårbare barn, så må jeg ha en helt annen presisjon hvis du skal klare å hjelpe dem som trenger. Ja, hvorfor? Hva er det som gjør at du mener dette ikke har noe for seg? Det er ingen dokumentasjon på at kontantstøtten svekker situasjonen for sårbare unger i Norge. Tvert imot, kontantstøtten er jo nå, etter at de rødgrønne kuttene, så er det jo nå tilbud kun til familier med unger på ett år. Altså de aller, aller minste ungene som får den valgfriheten. Og det er ingen dokumentasjon på at det skader sårbare unger. Og så må vi sies, i de siste ukene så har flere barnepsykologer kommet på banen og sagt at barnehagene har et for dårlig tilbud. De gir ikke godt nok tilbud til de aller minste ungene, fordi unger på ett år, de er så små, de har så spesielle behov i forhold til en fireåring, femåring. Barnehagen klarer ikke å gi dem et godt nok tilbud, og da blir det for enkelt det barneombudet gjør her. Så du mener det er bedre for de sårbare barna å være hjemme, du da? Nei, det vil variere fra tilfelle til tilfelle, fra den enkelte familie, fra den enkelte unge. Men å sette to streker under svaret i at barnehage for all er det riktige fordi at noen unger er sårbare, det er for det første å servere udokumentert synsing om ungers oppvekstvilkår, og det er for det andre en grov mistillitserklæring til norske foreldre. Vi kan lese hver eneste uke om avisartikler der eksperter nå sier at det er et problem at foreldrene er så usikre, og usikre foreldre er dårlige foreldre, og da må barneombudet av alle, burde ha barneombudet være den første til å gi tillit til norske foreldre og fortelle at dere gjør en fantastisk jobb med ungene deres, bruk mer tid sammen med ungene deres, være sammen med dem, og dere er dyktige foreldre, i stedet for å servere den type påstander som sprer usikkerhet om man faktisk gjør noe feil når man bruker tid sammen med ungene sine som er helt ned i ettårsalderen. Så når barneombudet sier at det kan være uheldig for språkutvikling og en del andre ting, så er ikke det riktig det da, etter ditt syn? Nei, det sier seg selv at det å påstå at unger på ett år får en dårligere språkutvikling fordi man er hjemme med pappa eller mamma i forhold til man er i barnehagen, det er en veldig dristig påstand som jeg tror hun ikke har dekning for. Og så får vi finne ut hvordan møter vi her ungene, ikke minst hvordan kan helsestasjonene gjøre en bedre jobb, hvordan kan vi legge til rette for at dem som har godt av å gå i barnehage får et godt barnehagetilbud. I dag er det jo mange ettåringer som ikke får barnehageplass, og det må vi og sørge for at de får den barnehageplassen hvis foreldrene ønsker det. Da har vi valgfrihet, sånn at foreldrene kan velge det som er best for ungene. Barnehage, da vil noen velge barnehage, så vil noen velge kontantstøtte, men da må man i hvert fall ha mulighet til å velge begge deler. Men Håbrekke, du etterlyser dokumentasjon fra barneombudet. Hva slags dokumentasjon har du på at det ikke vil hjelpe å sende barna i barnehagen? Nei, vi har jo i dag tilbud om barnehage som ikke alle ungene da får. Så ettåringene får jo ikke nødvendigvis det, de har ikke nødvendigvis rett på barnehage. Men vi har jo tilbud om barnehage som vi vet ikke er god nok for ettåringene. Men den kvaliteten må vi utvikle. Og så har vi kontantstøtten. Og det da å endre den virkemiddelbruken fordi at barneombudet har udokumenterte påstander, det holder ikke. Men spørsmålet var jo hvilken dokumentasjon du har for ditt syn. Nei, vi har jo, det er jo foreldrene som er ungenes nærmeste, da. Og vi kan jo ikke ha som utgangspunkt for politikken at foreldrene ikke klarer å ta seg av ungene sine. Vi skal huske på at vi har jo foreldrepermisjon som har gått ut fra at barneombudet støtter, og den kan tas ut stykkevis fram til ungene er 3 år, og gjerne enda lenger, sånn at det holder ikke å basere en politikk på at en hypotese om at foreldrene ikke tar seg av ungene sine. Det er det motsatte som må dokumenteres. Men det er vel ikke alltid slik at alle foreldre nødvendigvis vet barnets beste? Nei, helt riktig. Og derfor skal vi ha helsestasjoner, derfor skal vi barne...